Utstilling i tennishallen på Skøyen i Oslo med Norsk Aeroklubb som arrangør. Sjefen for Luftforsvaret, generalløytnant Odd Bull, åpner utstillingen, og vi tar en titt på Norges aller første fly, Start, som marineløytnant Hans Fleischer Dons fløy fra Gannestadjordet ved Borre og ned til Fredrikstad den 1. juni 1912. Motoren var en Argus på 92 hestekrefter, og med svært enkelt dashboard. Farmannflyet Olav Tryggvason, vårt første militærfly, også anskaffet 1912. Og så hilser vi på siste verdenskrigs mest kjente jagerfly, Spitfiren. En nyere type er den amerikanske jageren Sabrejet. Og med et dashboard som er litt mer innviklet enn det vi nettopp så på veteranmaskinen Start. Men hva er en flyutstilling av i dag uten en vaskeekte romkapsel? Her har vi en tro kopi av den som John Glenn befant seg i på ferden ut i rommet. Det store flyjubileet måtte jo også feires på Gannestadjordet, der den første flytur i norsk historie startet. Marinegasser står oppstilt til ære for løytnant Dons, som selv var marinemann. Generalløytnant Bull hyllet flypionerene og la blomster ved minnestøtten. Blant gjestene var også sjefen for Sjøforsvaret, viseadmiral E.G. Hostvedt. Fru Dons fikk blomster og gaver. Og så ble fruen invitert med en av Luftforsvarets helikoptere til å ta samme tur som hennes mann gjorde med Start for 50 år siden. Men en sikrere farkost var det likevel denne gangen, og turen tvers over Oslofjorden til Øra ved Fredrikstad gikk prikkfritt. Over til Gardermoen og et kjempeflystevne med 65 000 tilskuere som så på en imponerende oppvisning av 141 fly fra Kanada, Storbritannia, Sverige, USA og Norge. Først på programmet litt nervepirrende fallskjermhopping. Karene som slapp seg ut foretok et meget langt fritt fall før de trakk i utløsersnora. Og for at publikum bedre skulle følge dem, var de utstyrt med røkpistoler. Nå, der endelig. Folk pustet lettet ut. Der åpnet fallskjermen seg. Og så er vi nede på sikker grunn igjen. En Piper Cup med tre seilfly på slep. Tolv Safir skolefly. En av hærens Super Cups starter på kort rullebane. Og så en annen start, take off, for en norsk allværsjager eller nattjager. Fire Albatross amfibiefly fra Sola. Tolv kanadiske maskiner, de store i midten er F-100 og de andre F-86F Sabrejet. To hurtiggående svenske lanser. Så 24 Sabrejet fra forskjellige norske skvadroner. Det brittiske bombefly Avro Vulcan, en svær rusk med fire jetmotorer.
så Starfighteren, den type jetfly som Norge nå skal få. Her kommer den svære vulkanbomberen og bremser opp med fallskjerm. Fylling av drivstoff i lufta. Et stort tankfly demonstrerer hvordan det kan fylle tre fly samtidig. Inntakstrakten flyene har i nesetuppen er ikke helt i kontakt med fyllermekanismen ennå. Fra Gardermoen til festmøte og flyparade på Rådhusplassen, der kong Olav i luftforsvarets generalsuniform blir ønsket velkommen. Generalmajor Georg Bull taler. Og mange lands militærattachéer er møtt fram som interesserte tilskuere. I militærparaden deltar mannskaper fra Sjøforsvaret. Fra Hans Majestet Kongens Garde. Fra Luftforsvaret. Og dessuten flymannskaper fra SAS. Ordfører Rolf Stranger taler på vegne av hovedstaden. To Dakota-fly og to Flying Boxcar som gjorde god innsats fra norsk side, både ved ulykken i Agadir og i Kongo. En Super Constellation, et amerikansk radarfly. En brittisk Shackleton, 12 spreke Saberjet i fin formasjon. Og tre svenske draker. To amerikanske Starfighters. Og her lager kanadiske fly en kjempestor N til ære for Norge. Åtte fly av typen 84F fra den norske fotoskvadronen. Og som avslutning på flyoppvisningen og paraden foretar de berømte Flying Jokers fra den norske 332-skvadron en fantastisk akrobatvirksomhet høyt der oppe i det brå.